God morgen. Vi holder på å gjøre klart til en frokost. Vi skal filme at vi lager frokostene våre i dag, fordi at det er det som skal ut på lørdag. Eller frokost og frokost for lunsj, vil jeg tenke at det er. Så vi har vært i full gang siden morgenen da. Jeg har vært ute og handlet litt og tippet for farmor. Og så måtte vi laste opp dagens video, måtte vi sette på å laste opp nå, for den hadde ikke blitt lastet opp i natt, for det hadde skjedd en feil. Så det tar et par timer plutselig. Så da får vi bare være tålmodige og håpe at den er ferdig til Pia skal på jobb i hvert fall. Ellers så legger jeg den ut mellom jeg kjører henne på jobb og Pia, jeg skal på jobb. For vi skal begge to jobbe kvelden i dag. Det går. Så nå står Pia og gjør klart til videoen vår, så får vi se hvordan dette blir. Vi driver nå og filmer lørdagens video. Hvordan ser det med Pia? Bra. Men jeg tror jeg snur den litt grann. Ja, hva er det vi lager da? Vi lager sandwich. Sandwich! Sandwich! Som Pia har kommet opp med selv. Og det er ikke dårlig. Vi begynner å få en del oppskrifter vi nå som vi har kommet opp med selv. Ja. Det er ikke dårlig. Nei. Kokebok, here we come, da. Hva hadde vi kalt denne, Pia? Norway Twins lager mat, eller lag mat med Norway Twins, eller kjapp og enkel mat med Norway Twins, eller et eller annet sånt. Ja. Det hadde vært gøy. Noe sånt nå. Er det noen som kjenner et forlag vi kan sende inn kokeboka vår til, så sier fra den, da. Skal jeg ta en sånn liten enn? Skal jeg ta større siden brødskjøen er så stor? Ta en større enn, for da, det ser litt bedre ut. Det første du må gjøre er at du må åpne iMovie. Ja, og så har ikke jeg helt funnet ut hvordan man liksom starter nytt prosjekt, så bare slett det der. Hvordan er det? Du må markere igjen, og så må du trykke på den der backspace-knappen. Ser du det? Ja, men jeg har helt seriøst ikke funnet ut hvordan man gjør det. Ja, men nullstil, å nei. Nei, det er for å lage det. Det er for å åpne, du kan importere de to som ikke har navn. De to her? Mhm. Kan kanskje ikke gjøre det samtidig? Jo, men du må holde nede den her. Den? Ja. Sånn, og så importere. Mhm. Og så må du gå på... Nå vet de kommer da. Nei, nå er du inne på overganger, så de kommer ikke der. Du må på mine medier. Mhm. Og så hvis du dobbeltklikker der da. Hæ? Mhm. Det der er den blogg... de... vloggklippene jeg ikke fant. Ja. I don't remember where we find them. Mine bilder... min filma. Ja, men det er litt av hva. Nei, her ligger den. Her ligger den. Men det er veldig rart at ikke vi skal kunne... Ja, men du kan sikkert gjøre det, jeg bare har ikke funnet ut hvordan du gjør det enda, så nå må du bare gjøre det sånn som jeg sier. Kan jeg gjøre sånn? Nei. Eller jo, det kan du. Ja. Hvis noen vet hvordan vi starter nytt prosjekt... Oi. I iMovie, så gi beskjed. For det her er tungvint! Så slipper vi å gjøre sånn her. Sånn, så drar du da første klippet ned. Ikke, det er ikke første. Det er ikke første, det er første. Ja. Og så må du gå opp hit, for da må du gjøre den lenger, ikke sant? Sånn. Og så... Kan jeg legge den andre med en gang? Du trenger ikke å gjøre det, men... kan du gjøre som du vil? Sånn? Ja. Og så går du tilbake igjen. Når du skal splitte filer for å ta bort noe, så trykker du på den og B. Du holder dem, altså de to inne samtidig. Ok. Men du må ikke ha, ikke sant? For eksempel hvis vi bare setter den på da. Og så skal du splitte her. La den pila stå der oppe. For hvis du har den her, så kommer den til å splitte den der. Ok. Så enten så må den stå oppå her, eller ha den bare oppå der. Sånn. Mm. Og så for å ta bort den, så markerer du den sånn som du gjorde i sted, og så backspace.
Okay. Nej. Jeg fikk en bestilling fra Linda og plannerlover.com i dag. Linkebutikken under her. Alt det dere ser her er noe ekstra greier hun har sendt meg, så jeg viser hva jeg faktisk hadde bestilt og kjøpt meg til slutt. Men hun har da sendt meg en sånn og-binders til hver av oss, noe som bare er utrolig kult. Dere vet jo hvordan vi føler med og-tegn. Så har hun sendt meg en penn med panda på til meg. Jeg er ganske sikker på at den er ment til meg. Det ville vært rart om han er ment til Guro. Så fikk vi i den lille tøyposen her, så fikk vi noen klistermerker, og det er liksom flere ark med de klistermerkene, så det her er jo utrolig kult, og de var utrolig fine. Så fikk vi noen sånn målebånd-klistermerker som kommer til å passe perfekt til Guro, for Guro måler seg jo innimellom. Og bråket gjør hun også. Det gjør jeg. Så fikk vi med to av disse thank you-sheeta som hun har i butikken. Mer panda! Jeg fikk panda-klistermerker. Hallo, hvor fine er ikke de her da? I love them! Så fikk vi den lille boka her, som er sånn der mini sånn fargeleggingsbok, sånn som jeg og Guro elsker. Så jeg bare digget at vi fikk med en sånn liten en. Så fikk vi et ark. Jeg skal avbryte, men hva er det vi la ut i går? Innkjøp. Mossporten. Så fikk vi det arket her med masse klistermerker. Så har jo jeg og Guro kjøpt oss, vi kjøpte oss en ny planner mens vi var på Strømmen Storsenter på mandag sammen med Linda. Jeg kan vise dere Guros sånn kjapt. Det er sånn som det her. Med sånne ringer, og da snakket Linda om at hun ikke syns de som følger med planleggeren er veldig bra, men hun har sendt med oss noen sånne skilleark med bokstaver på, for har hun sikkert hatt noen liggende til over, så hun har sendt dem til oss, noen to-do-lister og noen bare vanlige ark med striper på i litt forskjellige farger som var utrolig fine. Så har hun også sendt med det skillearket her, som bare var utrolig kult. Og så fikk vi noen av verdens fineste notatark, som jeg bare syntes var... Altså, hvordan skal man klare å skrive på de her da? Da ødelegger man dem jo. De skal bare stå sånn pent inne i planneren din. Så har du jo planleggeren som jeg har vist dere mange ganger... ikke mange ganger, men som jeg kjøpte meg i Sverige. Hun har også sendt med noen bøker til den. Hun har sendt med en med striper i, så jeg skal sette i den her i stedet for den som egentlig ikke hører til, som jeg har i min... Dette er vanskelig med en hånd. Jeg satte jo inn en fra søsteren ene. Den er litt for stor, så nå har da Linda sendt meg en jeg kan bruke i stedet med linjeark. Oh, I love it. Og så er det noen brune ark og noen hvite linjeark. Så har jeg fått den her, og de her tror jeg faktisk hun har lagd selv, men de er da kalenderbøker. Det her er fra juli til september, og for det første så har du utrolig fin stor plass per dag. Og så har jeg også fått den her som er da oktober til desember, og hvor søt var ikke den her da? Så jeg tror nesten jeg må bruke de her i stedet for den jeg hadde kjøpt meg, gitt. Så over til det vi faktisk hadde kjøpt. Nå holdt jeg på å glemme å vise dere det da, for jeg var så excited for alt det andre. Det er da til de plannerne med ringer, sånn som jeg viser dere. Da har jeg kjøpt Pen Pals, sånn bare ark som vi kan sette inn og skrive adresser og sånn som vi må huske. For eksempel til Grim og Thea, til Linda, til Helle og sånne ting, sånn at vi har adresser på ett sted. My online purchases er også greit å ha en oversikt over. Og så har jeg kjøpt de her som er my reading list, der du kan skrive navnet på boka og gi en antall stjerner. Jeg leser veldig mye om sommeren. Jeg har kjøpt noen bøker som jeg nå venter på fra Bokkilden, som jeg har tenkt å kose meg med i sommer, så da blir jo de i hvert fall skrevet på her.
Og jeg synes det er så utrolig kult at Planet Lover har begynt med inserts som det her. Og det er så, yay! Så nå er det gjenstår det bare å få satt det inn i planeren da. Det slo meg nå som jeg har vist frem hva Linda sendte oss, og at jeg er veldig bortskjent, at hun har gjort det her før, for jeg lurer på om det kommer en egen sending til Guro. Gjør det det, Linda? Fordi at på grunn av panda-tinga så slo det meg. Jeg kan ta feil, men det hadde vært så typisk Linda å være sånn der snill og sende ting hver for oss. Så vi får se til uka, for nå kommer det jo ikke post på lørdager. Og jeg vet at jeg har nevnt i vloggen tidligere at liksom, jeg skjønte ikke de som klager over at ikke det kommer post på lørdager. Etter at jeg har fått helt sånn dille av å bestille ting fra Linda og på Etsy og sånne ting, så skjønner jeg de som irriterer seg når ikke det kommer post på søndager. Men nå skal jeg gå i dusjen, for nå er det snart jobb. Guro sitter og redigerer morgendagens video. Ja, det er morgendagens video. Ja, det er lørdag i morgen, ja. Denne uka her så har jeg ligget en dag lengre frem enn det egentlig er. Så jeg gikk i hele går med følelsen at det var fredag, så jeg tror det er lørdag i dag. Men i dag er det ikke lørdag, det er fredag. Da er det tid for litt jobb igjen. Jeg trodde helt seriøst ikke jeg skulle rekke det. Jeg kjørte hjemmefra før 3:30, men det tok meg 10 minutter bare å komme meg ut av der jeg stod parkert på grunn av bilene. Og bare liksom gjennom... Altså over kanalen og sånn. Det var totalt kaos. Så jeg var helt sikker på at jeg ikke kom til å rekke det. Men jeg rakk det. Jeg rakk til og med å oppdatere vloggen. Og det er jo kjekt. Så nå er det bare å løpe inn og stemple inn og begynne å jobbe. Så heldigvis er det ikke like mye trafikk når jeg skal kjøre igjen. Her filmes det før jobb og jobb. Nå driver vi og lager videoen som skal ut på søndagen som en del av vloggserien vår. Så da... Jeg gjør jo veldig rød i moksen, men det er fordi det er varmt her. Det er varmt her. Rull over. Hva var det for noe igjen? Barntilgreier, tror jeg. Tusen takk for i dag. Det har vært jobbing og filming og redigering og... Ja, egentlig ikke noe mer enn det. Men nå er det sent, og vi skal gå og legge oss. Jeg skal tidlig opp i morgen. Jeg skal jobbe 7-3, og så... Skal jeg bare hjem og dusje og ordne meg og sånn, så skal jeg til det, for vi skal feire bursdagen hans i morgen. Så det blir veldig, veldig hyggelig. Jeg har ordnet, han fyller 36 år, og så jeg har ordnet 36 gaver til han, fordi hvorfor ikke? Så ja, jeg har også planlagt og hengt frem hva jeg skal ha på meg, fordi... Første gang jeg var og spiste middag hos han, så dansa vi faktisk. Han er veldig romantisk, skjønner du. Jeg vet ikke om han er klar over det selv, men han er det. Men vi dansa i hvert fall til, heter sangen The Lady in Red, tror jeg. Jeg tror det. Så derfor så skal jeg ha på meg den røde kjolen min, for da er jeg The Lady in Red, ikke sant? Lurt. Men i hvert fall, tusen takk for at dere så på i dag. Følg med i morgen, for da blir det... Ny vlogg. Og husk på livesending på søndag. Det blir moro. Og så sier vi bare takk for i dag, og så snakkes vi. Ha det!